Larsen heter jeg. Jeg har fått stor glede av å holde foredrag under min bedrift, Gründermessen, i Trondheim. Det sendes til Lerkendal. Sosiale medier, markedsføring og salg er noe jeg brenner for. 23. mai. Jeg skal fortelle deg hvordan Facebook, Instagram og Google du kan øke konverteringen din inn til blant annet nettsiden din. Jeg kommer til Trondheim! Jeg gleder meg masse til å fortelle hvilke muligheter som finnes på sosiale medier. Jeg kommer, kommer du? Vi ses i Trondheim! Ha det!